President, jeg skal ikke kommentere det forestående lønnsoppgjøret, bortsett fra å si at jeg selvfølgelig er enig med siste taler i at frontfagsmodellen må vi holde fast på, og vi alle venter at LOs leder straks vil komme ut og fortelle at lederlønnsutviklingen i samfunnet generelt er slik at den vanskeliggjør lønnsoppgjøret. Det har han sagt i alle tidligere lønnsoppgjør, men denne gang kan han altså si at lederlønnsutviklingen, særlig i de foretakene som den rød-grønne regjeringen har ansvaret for, har vært urovekkende. Han har Riksrevisjonens underlag for å si at den faktisk lederlønnsutviklingen her har vært dobbelt så høy som i de øvrige foretakene i samfunnet. Jeg er ikke sikker på om han vil si det, men han har i hvert fall ideen til å ta den opp både på kammerset og for sine parter i forhandlingene. Så skal jeg kommentere et par av de ting som er tatt opp i debatten. Jeg er selvfølgelig også fornøyd med statsrådens forsikring om at han vil, i forbindelse med en ny melding om eierskapspolitikken, vil ta opp også pensjonsforholdene. Jeg regner med at han da vil ha særlig oppmerksomhet på et viktig forhold i hvert fall, i modernisert folketrygd, nemlig at det skal være incitamenter til at også ledere skal stå lenger i jobb. Det er et dårlig signal i samfunnet når ledere med den største selvfølgelighet og med de aller største pensjoner går av i en alder av 60 år, når man ellers oppfordrer resten av befolkningen til å stå lenger i jobb. Og det annet jeg vil ha litt fokus på er at det er nok i statsforetakene også på ledernivå litt for mye pensjonsordninger som er inngått uten avkortingsregler dersom lederen etter avgang skulle søke seg en ny jobb. For det å kombinere en fet pensjonsordning fra et statsforetak eller fra et statlig selskap med en ny jobb, og summen blir mange millioner, det er det vanskelig å forsvare når man ellers gjør ganske tøffe tak i modernisert folketrygd. Jeg har ikke kommentert helseforetakene, fordi de er ikke omfattet av innstillingen, heller ikke av høringen. Det er omfattet av en avisartikkel i VG. Og jo, jeg leser også aviser, men den fortalte altså ikke noe om utvikling, den fortalte noe om nivå. Men jeg slutter meg gjerne til de i komiteen og i debattanter som har sagt at det ville være interessant om Riksrevisjonen i en senere rapport tok opp spørsmålet om tjener de som nå leder hele sykehusene i Norge, enten man kaller det foretak eller det enkelte sykehus, mer enn man tjente på tilsvarende nivå da fylkeskommunen var eier. Det er det, og har utviklingen gått i den retningen. Fordi at det er jo forskjell på helseforetak og helseforetak, nær sagt, på helseforetak og sykehus. Det største helseforetaket er jo større enn et par-tre av de aller største statlige selskaper som er omfattet av denne innstillingen. Og så langt jeg kunne se, tjener altså de kvinnelige lederne av de aller største helseforetakene mindre enn det menn ville gjort hvis de hadde ledet en like stor bedrift. Det er også en måte å se det på, som kanskje kunne også være et nyttig apropos. Det innebærer at jeg ikke forsvarer generelt det lederlønnsnivået man har lagt seg på i helseforetakene, men det må som sagt nyanser til når man skal undersøke det. Komiteens leder var opptatt av spørsmålet om hvem som skal revidere Riksrevisjonens oppgaver i forhold til Norges Bank og Statens pensjonsfond utland. Jeg oppfatter ingen merknad, heller ikke komiteens flertallsmerknader, som i strid med tidligere merknader fra finanskomiteen. På ingen måte. For i det komitélederen siterte, så var det en viktig nyanse. Riksrevisjonen skal revidere Finansdepartementets kontroll med eierskapsutøvelse osv. overfor Statens pensjonsfond. Og det er ikke Stortingets oppfatning at den som skal revidere kontrolløren, altså Finansdepartementet, også skal kontrollere eller revidere kontrollobjektet, altså Statens pensjonsfond. Til det formålet har man bedt Norges Banks egne organer, valgt av Stortinget, om å ta det ansvaret, og det er engasjert, så vidt jeg har forstått, høyt kompetent revisjonskunnskap til å bistå representantskapet i Norges Bank. Til slutt, det er på en måte en litt underlig merknad om NSB i innstillingen. Det er ikke den største interesse for de sittende statsråder, men kanskje for en samferdselsminister. Fordi at det er jo faktum i dag at departementet setter et krav til avkastning til NSB. Og når man setter et krav til avkastning, så mener jeg det skal tas på alvor. Man kan diskutere om det skal være et slikt krav eller ikke,
Men hvis departementet setter et slikt krav, så er seriøs styring at det også skal oppfylles. Så sier da regjeringspartiene, med tilslutning fra et par opposisjonspartier, at det er helt ålreit at man bryter kravet til departementet, bare det går til tog. Nå er det mitt inntrykk at NSB i hovedsak driver med tog, så sjansen for at det skulle gå til noe helt annet er vel minimal. Men dette dreier seg om at man skal ta offentlig styring på alvor. Og hvis departementet mener det skal settes et avkastningskrav, så bør man følge det. Hvis man mener det ikke skal settes, så er det ikke en grunn til å kritisere NSB, men departementet, for at de setter krav som departementet ikke selv tar på alvor. Da blir det ikke skikkelig styring, hverken av det ene eller annet statsselskap, hvis man skal praktisere en slik metode.